Noe av det mest utfordrende med undertrykksbehandling å oppnå og opprettholde forsegling. Derfor gis visuelle og hørbare alarmer når en lekkasje oppstår. Advance Solo alarmerer med blinkende lys, men ingen lyd, ved små lekkasjer. Større lekkasjer systemet ikke kan kompensere for, varsles med både blinkende lys og lydalarm. En alarm kan være falsk grunnet endring av trykket i forbindelse med bevegelse eller en liten lekkasje. For å avgjøre om dette tilfellet, følg med på pumpens syklus. Du hører at pumpen jobber hvert 30. til 35. sekund. Om syklusfrekvensen innenfor dette intervallet, det sannsynligvis en falsk alarm. Sett pumpen på pause og be pasienten holde seg i ro. Trekk deretter de grønne koblingene fra hverandre, slik at vakuumet oppheves. Koble til igjen så snart du ser at bandasjen blir myk. Start pumpen på nytt. Om lyset ikke lenger blinker, har du fått bekreftet en falsk alarm. Om det i tillegg til det blinkende lyset høres en pumpelyd med raskere frekvens enn 30 sekunder, betyr det at det en mikrolekkasje et sted i bandasjen. Mikrolekkasjer små perforeringer i bandasjefilmen og nesten umulig å oppdage. Den beste måten å løse dette på å forsterke bandasjen med en film eller tape. For å løse dette, la pumpen gå og legg film eller tape langs kantene på bandasjen. Legg deretter film eller tape langs kantene på den absorberende sårputen, og til slutt langs kantene på porten. Dette de områdene hvor mikrolekkasjer vanligvis oppstår. Om pumpens syklus igjen normal, og det blinkende lyset stopper, vet du at du har tettet lekkasjen. Om du ikke lykkes i å stoppe lekkasjen på denne måten, anbefales å skifte bandasjen og forsikre deg om at den sitter godt slik at flere lekkasjer forhindres.